Hei sann folkens, det er en ny tur. Jeg nå tilbake på Sørlandet, og ser jeg trøtt ut, så er det helt riktig. Jeg sto opp klokka 4 i natt for å treffe godeste... Lars her da, så vi er klare for Packraft-tur. Det er vi. Det skal bli helt sinnssykt kult. Sist vi var på tur, da var vi på tarptur. Tarptur, ja. Og det ga mer smak. Det ga skikkelig mer smak. Så nå er vi her igjen, denne gangen med Packraft, og vi skal fiske, og bare god stemning. Og vi er jo ikke helt alene. Nei. Vi har jo med oss hun gærningen her. Hun er jo alltid med på tur. Ja. Det blir spennende å se. Pakke opp begge Packraftene fullt opp. Få bikkja opp i... Og tunge nok sekker. Og tunge nok sekker. Men vi har mye tid, så vi skal bare smooth sailing hele tiden. Her er det vi som bestemmer. Men vi som bestemmer, ja. Her har vi den. Ready. Er du klar? Er du klar for tur, eller? Tur? Vi skal jo... Det er liksom litt ferie for oss, det. Er det ikke det? Ja, det er jo det. Jo, ikke noe tidspress, ikke noe distansepress. Nei. Rett og slett kose oss. Det her er da min løsning. Og grunnen til at det ble den konklusjonen er egentlig at liggeunderlaget er litt bredere enn åpningen på Packraften, sånn at jeg får beina under. Ja, nei, jeg måtte jo gjøre litt annerledes, så jeg måtte legge sekken på tvers, fordi at jeg skal ha med meg bikkja. Du ser jo ikke herfra, men det er jo en plass til hun til å sitte oppi der. Og så skal jeg sitte bak her, og så skal jeg ha en sekk også i bakkant her. Det blir litt sånn prøving og feiling. Helt stille nå. Fuglekvitter og helt nydelig. Nå koser vi oss, ikke sant til Lady? Ja, fint i Packraft. Nei, dette var skikkelig digg. Altså, du får jo manøvrert deg rundt på en femøring, da. Det gjør det. Og du får jo... sitter jo i vannet, som for øvrig er ganske digg temperatur. Blir det en badetur etterpå, kanskje? Jeg vet ikke. Lady får teste først. Ja. Det er jo flink med badetur. Badetur. Det var deilig. Strekke litt på beina. Det var deilig, ja. Du sitter jo liksom, det er Jo, godt det med gjør jo Packraft, det. men du sitter litt nedi, så... Ja. Vi gleder oss, turen fortsetter, og det er en bæring mellom her og neste dag. Da skal vi prøve å fiske også, for det har vi ventet lenge på. Følg med. Vi har akkurat kjempet oss igjennom et skikkelig bølgemareritt. Vi var jo midt ute på Bøljan Blå der. Det er deilig vann nå, vet du. Ja, det var helt fantastisk. Nesten har jeg bare lyst til å hoppe ut det. Ja, vær så god, Lars. Bare nesten. Yes, da ble det en flytting fra det forrige vannet til det vannet her. Det er litt sånn mikmak å ta alt av Packraften og så få en da. Jo. Og så skal vi over til en øy. Ikke den første vi ser her ute, men det er en øy som ligger bak. Ja. Herlig! Nydelig. Da kjører vi på. Jeg har akkurat fylt opp flaska mi. Jeg begynner også å bli ganske sulten, for nå har det gått en del timer siden jeg spiste sist, og Lars har vel knapt nok spist noe annet enn en banan i dag. Vi har tipper vi har 20 minutter igjen. Da har vi kommet oss i land, funnet oss en øy. Vi må nesten døpe den, da. Ja, vi må døpe den til nå, ja. Lady Island. Lady Island. Ja. Ok, du har allerede markert her, så det er greit. Jeg synes vi har rigget oss bra til her også. Ja, det er bra nå. Det er kule telt, da. Det digger disse teltene her. Så har vi helt like telt også. De er skikkelig kule. Ja. Endelig etterlengtet middagsmåltid. Nå har vi jo droppet både frokost og lunsj, egentlig. Den her spiser jeg i dag. Det er biffgryte. Har tilsatt litt ekstra pepper og tyttebær. Og så har jeg brød til. Så dette er et skikkelig gourmetmåltid på Skauen. Det smakte bra med mat nå. Ja, nå var det deilig med mat. Ja, det er nydelig akkurat nå. Spørsmålet er om vi kommer til å sovne etter dette her, eller om vi har noe energi til å begynne å fiske. Har du lyst på fisk til kveldsmat? Ikke det.
Nei, vi har en del buorm på denne øya hvor vi bor. Det kan se litt skummel ut for mange. Man driver og svømmer rundt øya vår og prøver å komme i land, og så prøver vi å skremme bort da, vet du. Men det er ikke noe stort problem, altså. Det vi først og fremst tenker på når det kommer til orm, det er jo at vi har med oss hund. Sånn at det i hvert fall ikke er høggorm her. For det er ikke noe særlig. Ta et siste. Vil du ha litt kos, er det derfor du ligger sånn? Ja. Ja. Vi har blitt gode venner. Kjærligheten går gjennom magen, vet du. Du har fått litt mat av meg denne turen også. Og mer skal det bli. Ja, dere har jo gått veldig godt overens. Ja. Det var veldig gøy å se. Og jeg tenker vi drar tilbake til teltet, og så ringer vi oss til her med noe god mat og litt kaffe. Og... Ja, det gjør vi. Satt på meg ullgenser og ullundertøy. Det var skikkelig digg. Fått lagd meg en ny kopp kaffe, og har jo allerede tjuvstartet da, men jeg skal kose meg med den New Energyen her. For litt ny energi, det er akkurat det jeg trenger nå. Eller egentlig så burde jeg ha sovet litt. Nå var det jo så deilig å bare sitte og chille her. Det er ikke så mye annet vi skal gjøre. Det blir en bra kveld dette her. Dette blir bra. Nydelig morgen. Helt blikkstille vann. Ja, Lady er kosete. Du er våken og kosete. Prøver du noe kast, Lars? Ja, jeg så det vaka her i 5 minutter siden. Det har ikke vært mye vak. Vi må ut med packraften i dag og så komme oss litt ut på dypere vann. Det spørs om vi må det. Ja, har du sovet godt? Ja, så vi helt sjef, ja. Det ble noen timer på øyet. Når sola står opp så tidlig, så må vi jo stå opp med sola. Og så må vi ut i packraften og prøve å fiske fra de i dag. Ja. Fordi nå har vi jo prøvd å fiske fra land. Ja. Og det er mulig det også. Men vi er optimister. Vi er optimister og vi nyter tilværelsen. Det Så gjør nå vi. skal vi kose oss, for det er vi gode på. Og så skal vi rett og slett bare ta det helt kulig. Ja. Det er underholdning på vannet. Ja, det er sykt mye fugleliv her. Jeg er glad vi valgte morgensola. Vi kommer jo til å ha sola her ganske mange timer vi nå. Ja. Men nå som vi har fått en natt i teltene våre, hva skal vi konkludere med, Lars? Jeg er så imponert over alle løsningene, altså bare det her. Altså dette Ja, her i det er seg nettopp selv det. er jo nok til å ville ha dette teltet her. Og så er det måten de har valgt å kjøre stengene på, da. For du må koble av for å Ja. få opp det taket her. Du må- Allikevel så står det fjellstøtt. Det rikker seg ikke. Nei, og i går så blåste det faktisk en god del. Gjorde det. Altså dagens første kaffe, den skal du ikke kimse av. Det skal du absolutt ikke kimse av. Kanskje kjøre en liten sjokoladebit, eller? Vi har lov til det når vi har blitt voksne. Det er ingen som passer på oss her nå. Fyll til kaffe. Må ha litt tålmodighet da, men det har vi masser av. Men også... Og så bare putte den litt sånn inn i kjakan, og så la det smelte litt, eller at det setter seg litt fast oppi gommen mens man drikker kaffe. Det er bra saker. Gleder meg liksom litt til å komme ut på vannet. Ja, det blir bra. Padle litt igjen. Vi får passe på før det blåser opp. Det kan jo hende det blåser opp midt på dagen i dag også. Det er litt sånn koselig å liksom ha koppen hengende. Da koker vannet, så da
Lukter det frokost? Det en sjokolademusli fra Real. Eller så finnes det jo løsninger som for eksempel den ekspresshavregrøten, som også kjempegod. Men stort sett musli, havre, det det går i, så vi fungerer en stund. Og så det jo godt med et varmt måltid selv på morgenen. Det gir en liten glede bare det. Sånn har jeg da prøvd å feste stativet med kamera oppå her. Det virker ganske bra. Halla! Halla! Her Atle. Dæven. Det mye mindre vind i dag enn det var i går. Jeg tenker at vi skal prøve å fiske. Får vi se hvordan det går. Jeg har kastet ut 20 ganger. Og nå har jeg kastet ut sluken og driver og dorger. Mens jeg padler inn i et litt annet område. Men jeg har ikke sett noe særlig vak i dag heller. Helt på morgensiden når det var litt rolig, så var det litt. Men det har vært ganske stille etter det. Finnes verre ting å bruke lørdagen på, vil jeg si. Så jeg finner meg en øy. Det som litt gøy, det jo at Lars han har også funnet seg en øy, for han jo der borte. Da skal han ut dit og fiske. Og står han og filmer meg og sier at jeg har fått min egen øy. Ja, kom da. Her skal vi ut i Perpes. Her skal vi ut i Perpes. Alla kriker. Det ville ikke fra land heller, så da får vi bare fortsette fra båten da. Vi får se om det blir noe på oss, rett og slett. Vi har jo med oss annen type mat, ikke sant? Jo, absolutt. Hadde vært greit å fått litt fisk til den potetmossen som jeg har tatt med meg. Det sånn påsa med beef jerky som du hadde med, så da blir det vel kanskje det da. Det blir kanskje en sånn kombinasjon, ja. Det har vi sett et sted før. Ja, det navnbroren min, så han glad i det der. Ja. Da tenker jeg vi bare ligger her og blir med vinden nedover, ja. Vi skal vel en kilometer ned, omtrent. Ja, så skal vi ned på Lady Island igjen. Lady Island, ja. Atle har døpt øya vår. Med det så ses vi når vi landfaste. Det har begynt å blåse litt mer, og det har blitt litt mørkere skyer også, så mye tyder på at det kommer litt regn. Og da det greit å være rustet for det. Det jo ikke noe latmannsliv, de greiene her. Absolutt ikke. Nei. Det skjer noe hele tiden. Det har jo gått mange timer, ja, på alt mulig rart. Og forhåpentligvis så kommer det litt regn nå som vi har fått opp den tarpen. Det må vi nesten håpe på nå, da. Da skal vi nyte ettermiddagskaffen. Nå kokuleres det her borte, fordi Lars han fikk jo en fisk i stad. Etter litt om og men, litt sånn krangling, og vi måtte hoppe uti og slåss med fisken. Så gærlig var det ikke, men det var litt krigerisk. Så her blir det litt ørret og litt mos. Blir det en skje til hvermannsen, og så har jo Lady hun har stikket av med halve da. Pluss halen, så henne det ikke synd på. Nei. Der kom regnet, gitt. Så nå ligger vi... Jeg sier at der kom regnet. Han driver og halvslumrer her borte. Det ganske koselig å sitte under der. Her kommer lyktene våre på. Her en bak her også. Og da blir det så koselig under tarpen. Det noe helt eget når det bare bøtter ned, og du bare hører regnet slå mot duken. Ja, og nå regner det ordentlig. Nå regner det heftig. Vi sitter her tørre og varme og varm kaffe og... Ja, det luksus, dette primitive livet. Ja, friluftslivet luksus, for du setter pris på bare det å være tørr. Herlig.
Da vi plassert under tarpen igjen, etter å ha prøvd lykka noen runder til med stanga. Nå ble det jo helt blikkstille. Og dere kan jo bare tenke dere, den lukta, den friske lukta som du får rett etter regn, det var helt magisk. Real bolognese til kvelds. Og til den så tar jeg meg en liten isbjørn. Og så har vi på radioen. Jeg har bare satt den ned på mute nå, sånn at dere skal høre at jeg snakker. Så sitter vi og scroller litt en gang iblant, og ser litt på hva som skjer. Og jeg vet mange sier at når jeg drar på tur så kutter du ut alt av telefoner, men samtidig har du et sånt avslappet forhold til det. Hvorfor ikke? Det er jo litt sånn, altså man har jobber hvor man må være litt tilgjengelig. Og når du har dekning, så er det jo litt sånn, ok, da kan man jo sende litt bilder til de hjemme og hvordan man har det. Det er ikke noen motsetninger med å ha med seg telefon på tur. Nei. Det er det ikke. Friluftslivet har ikke kontraster. I friluftslivet er det bare nyanser. Helt riktig. God morgen. Kommer du på besøk? Hyggelig det å få besøk. Ja, god morgen. Skal vi se om det er fint ute. Ja, det er fint ute. Hei, sjef. Ja, fin morgen da. Ja, veldig fin morgen. Trøtt du også, tror jeg. Stått opp for tidlig i dag. Ja. Og det her var jo noe jeg likte spesielt godt da. At selv om teltet er såpass lite, altså lite i den forstand at det er et ettmannstelt, så er åpninga så stor at det er nesten hele langsida. Ja. Så du får jo skikkelig panorama. Det første du gjør når du åpner opp om morgenen, så har du en kjempeåpning. Ja, dette likte jeg skikkelig godt. Teltliv og kaffekopp med utsikt. Ja, det her er 5-stjerners opphold, ass. Du finner ikke det her på hotels.com, for å si det sånn. Det gjør du ikke, men du finner det på kanalene våre da. Ja, det gjør du. Disse magiske campene, de kommer ikke som perler på en snor. Selv om omgivelsene er helt nydelige, så har vi 2 telt, og vi har et oppsett som vi er jo kanskje litt kresne også da. Det kan hende det ligger noe der. Så det tok jo en del timer før vi fikk i oss det første måltidet, men gjett om det måltidet og den kaffen smakte når vi først fikk rigga til camp da. Så vær tålmodig, folkens. Vær litt kresne også når du skal finne deg en camp. Ta deg bryet. Så får du jo et magisk opphold da. Og det har vi fått. Og har. Ja, nei, vi må ha noe mat. Vi må ha noe mat. Så blir det vel å prøve seg litt med fiskestanga etterpå. Ja, det blir det vel. Vi nesten tror vi var midt i juli nå, vet du. Føles nesten sånn. Ja, det gjør det. Vannet koker og Lystet sover og alt er bra. det koker ned til at vi har det fantastisk. Det var sterk. Skal du ha, poeng til deg. Uansett hvor vi ser, uansett hvor vi snur oss, om det er dit, rett fram eller dit, så har vi nydelig utsikt. Det er det som er det positive da, med å velge sin egen øy. Ja. Kan bare forflytte deg etter hvor sola er. Ja, perfekt. Det er helt perfekt for ledig også. Det er ikke mange meterne jeg går vekk fra oss likevel, men så er det jo litt i flott i vinden nå. Blåser skikkelig på en side, så kan du bare sette deg på andre siden. Det er litt mer ned. Det er bare positivt. God aften, da er vi tilbake i camp vi. Godt plassert på sitteunderlaget vår igjen. Etter å ha vært ute i packcraften i x antall timer. Godt å slenge seg ned på landjorda igjen. Ja, det er det altså. Så vi har fisket
Hatt noen på kroken. Dessverre ikke fått de opp i båten, men sånn er det bare, og sånn skjer. Du hadde en skikkelig kamp der mot, ja, det var en flott kubbe av en ørret. Jeg bare kaller han Tyson, jeg. Ja, Tyson, ja. Du beit øret han. Ja, han beita øret bitt. Det var sånn det var, ja. Lars her, han snikfilmet meg litt når jeg skulle ta han opp i båten, og da kommer det noen gloser, men det kan komme her. Her er vi. Om han faller av nå, så i hvert fall ser jeg at jeg har fått fisk. Og bare få den i land. Ja, sånn kan det gå. Alle vi som driver med fisking kjenner veldig godt igjen akkurat den følelsen der. Ja. Så du er unnskyldt for språkbruken. Men nå har vi jo egentlig snakket om den der kaffekoppen ganske lenge. Ja. Vi må sette i gang med det, og så må vi faktisk ha i oss litt mat etter hvert også, for det også begynner å bli en stund siden. Vi sitter jo og fyser litt, og sitter og småsnackser litt da. Du ser Lady har begynt å gå utover lingen her. Ja. Vi bare er her og slapper av, koser oss. Planfri tur, det skal vi slå et slag for. Så da har vi ingen plan, vi. Nei. Snakkes senere. Rekreasjon i seg selv da. Bare stå her. Utrolig vakkert. Det er litt trist da, siste kveld i dag. Ja, det er det. Det er hjemmereise i morgen. Jeg skal opp til Innlandet igjen. Ja. Det er det eneste bak, det er ikke noe bevegelse. Så med det så tror jeg egentlig vi avslutter med det fiskeøkta. Vi går tilbake til camp og ordner med mer mat og... Det høres ut som en god plan. Gjør det ikke det? Ja, det er supert. Men aller først så må vi hente kameraene våre. Faen, de står jo der, og vi står her, og det er vann imellom. Så da vi må ta på vesten og padle ut og hente det. Ja, vi må faktisk det. Så det er jo en side ved dette her, da. Det er det dere ser her. Dere er der, vi er her, og vi må over en der for å hente dere og komme tilbake hit. Men sånn er det. Det er en del av det, og vi koser oss med det. Jeg har fått på noen sånn amerikansk turmåtes her. Peach cobbler. Ja, peach cobbler. Ja, står at det er 2 serveringer, så det betyr jo at det er en til deg også. Vi er jo 2. Vi er jo 2. Litt sånn varm dessert, det er alltid helt sjef å ha med på tur. 7 grader. Ja. Det er litt småkjøler, så du har lyst på noe varmt i kroppen. Nei, da er det dessert som gjelder. Det er dessert som gjelder. Ja, men dette blir nok saker. Jeg tror dette blir veldig bra, ja. Den brennarmen der, den er litt misunnelig på, merker jeg. Det er fin, da. Men du har hørt om F-35, de jagerflyene? Ja. Jeg er jo lagd på de motorene her. Vi går på butangass. Oi. Vi går på butangass og sånn gassbrenner. I morgen så kan det hende det blir litt hektisk, fordi jeg skal hjem igjen. Ja, da må vi tidlig på den. Da må vi tidlig på den. Vi får se da, vet du, hvor mye dere får lov å være med på. Resten, det blir en hemmelighet. Et mysterium. Det blir det faktisk. Ja. For en mystisk morgen. Jeg sover som en stein, altså. Og så ser jeg også på klokka at vi må begynne å så smått pakke. Det tar fort en time og halvannen å pakke ned her. Vi må ha en kaffekopp, vi må padle et par timer. Og så har jeg en biltur hjemover som helt sikkert tar mellom 5 og 6 timer. Så her må vi bare sette i gang med å starte dagen. Hallo gjengen. Åh, oppe på morgenen du. Ja, jeg måtte opp en tur da. For en morgen vi har her nå. Helt nydelig. Flott på den der tåka. Ja, det er skikkelig mystisk. Det er det. Jeg tror vi bare skal ta 5 minutter til før vi setter fullt i gang. Ja, Ja. det tror jeg det gjør fornuftig.
Det er jo helt klart det tristeste vi gjør, det er, Lars, å pakke ned campen, men Det er litt kjipt. det er det. Det er det. Spesielt når det er så fint vær også. Ja, Det kommer flere turer. det gjør det. Og så når vi har fått ting, i hvert fall det grøvste ned i sekkene, så tenkte vi at vi måtte unne oss en god felles kaffekopp, kanskje nedpå der. Det er på brygga. Ned på brygga vår. Her ligger det en stykk fornøyd lady. Packraft-dronninga. Packraft-dronninga ligger her, ja. Men jeg må jo si at campen vår har vært veldig, veldig bra. Den tarpløsningen her var ganske simpel, men det funket veldig bra når det kom regn. Da er det egentlig bare å løsne litt stropper etter hvert, og så tar vi den kaffekoppen. Og før vi vet ordet av det, så er vi back again på vannet. Og det blir også ganske deilig å komme utpå. Jeg liker digg hver gang, det. Det er like deilig hver gang, ja. Da har vi plassert sekken på packraften, og vi er straks klare til å kaste loss og komme oss ut på vannet. Har ikke fått filmet Erik så mye, vi må holde tunga rett i munnen, bare se til at vi får med oss alt som er vårt. Det er jo mye småting og sånt også. Det blåser litt, så turen hjem kan også by på noen utfordringer. Har jo egentlig bare tid av veien. Ja, så skal alt festes på, alt tas av. Ja. Men jeg likte også veldig godt løsningen vi hadde sist, at vi tok på sekkene, og så tok vi bare packraften imellom oss. Ja. Så det kan godt hende er det det vel. Bare drifter rolig og stille, beveger seg med vinden. Det er deilig. Hva skal vi si? Vi har kommet oss til land etter å ha krysset det første vannet. Ja, til fastlandet. Til fastlandet, vi har kommet oss inn på fastlandet. Vi har det, det er ikke gærent bare det. Nei, så nå skal vi over her, over toppen der. Samme vei som vi kom, 500-600 meter. Og så er det ut på neste vann. Så er det spennende å se da, om vindretningen er med oss der. Vi er klar for det meste. Vi er det. Så Yes. dette blir bra, det. Det blir bra. Disse forholdene her, helt nydelig. Helt konge. Gått over og fått festet sekker og alt på nytt. Alt må jo løsnes når vi skal gå over her. Med packraften oppå hverandre, så bærer vi det mellom oss. Det fungerer jo optimalt da, vil jeg si. Jeg tror ikke vi kan komme oss noe raskere fra A til B enn det vi gjør. Ja, Lars. Ja, Der er du. der er du. Nå nærmer vi oss bilene, Ja, og vi må snart runde av. vi må det. Det har vært en fantastisk flott tur. Tusen takk for en fantastisk tur. Du, i like måte, Jeg har hatt det helt storslagent. ser allerede frem til neste tur. Det har Absolutt, vært, og flere turer blir det. Husk å gå inn og følge kanalene våre. Her, Lars Grimmer, North Wild. Og jeg da, Natur i fokus. Vi kommer sterkt tilbake med enda mer turinnhold. Hver for oss, og sammen. Og sammen. Sommeren har bare så vidt begynt. Men enn så lenge, ses neste gang. Ha det!